Jeg heter Ingvild, og jeg går på masterprogram i biologi ved UiB i retning marinbiologi. Ja, og jeg heter Astrid, og jeg går i retning fiskeri, biologi og forvaltning. Og da vi startet på masteren vår nå i høst, så har vi tatt et fag som heter Bio325, havforskning. Og i den forbindelse så dro vi på tokt med GeoSart. Ja, da var vi nesten 3 uker hvor vi var ute på båt. Hvor vi først seilte over til Shetland, over Nordsjøen. Fikk oppleve litt det å være midt ute på åpent hav. Og så var vi en uke litt inne i fjordene. Det var veldig deilig å komme til litt roligere vann og slippe det å være sjøsyk. Og ja, dette var jo noe jeg hadde hørt om før jeg begynte på master også. Det var noe jeg hadde sett veldig frem til, og det levde absolutt opp til forventningene. Det å ja, virkelig få prøve hvordan det er, og ja, hvis dette er det jeg skal jobbe med senere, faktisk virkelig komme inn i hvordan man gjør ting. Det man har liksom hørt om dette tokt i havforskningsfaget, da, det er noe man ser frem til. Og gjerne gjør at man velger å studere ved UiB, fordi man får faktisk prøvd seg på ordentlig på tokt som havforsker. Vi hadde det var todelt tokt, så vi så på den havgående delen. Da så vi på en spesiell art, og da var målet da å prøve å få mer informasjon om denne fisken, for den er mye brukt. Den er mye fisket, men ikke så, vi vet ikke så mye om den. Så det var veldig spennende å få lov til å faktisk bidra med ny data og ny kunnskap. Jeg følte faktisk man gjorde noe litt nyttig. Og noe av det jeg synes var morsomst også med det vi gjorde i fjor, er at vi prøvde veldig mange forskjellige metoder. Så vi prøvde å ha videokamera på dypet, så vi hadde video fra ned til 500 meters dyp, og faktisk fulgte med på denne videoen går oppover i dypet, og det var veldig gøy. Og, ja, jeg var liksom nede i instrumentrommet og tittet litt på når du styrte dette videokameraet, og jeg vet ikke, så er det sånn folk som får lov å sitte og se hva som er på 500 meters dyp, hvor de aldri kunne komme til ned på egen hånd. Det var utrolig gøy. Det var spennende. Og så i tillegg så gjorde vi vanlig trål i vannmassen, så vi fikk liksom sett litt på hele økosystemet der, nesten. Og et ekstra lite pluss med turen her var, ja, det var når vi var på Nordsjøen, og vi dro over til Shetland, var at vi også fikk lov å være en time på Shetland, da. Og Shetland er jo et sted jeg aldri ville dratt på egen hånd. Men det er en veldig charmerende engelsk by som anbefales å dra til. Ja. Hvis man kjekt stopp. Ta en liten øl på en pub der. Så var det stas å få dra ut med GeoSart, som er jo et av de beste forskningsskipene til havforskningen. Holy fuck! That's also a sink. Yeah. Also a big one. Tommy is not the only one. you're gonna have to compete. See which one is the biggest. Yeah, I think Tommy's. Oh wow! No. Wow! That's huge. Okay. Wow! Okay. Jeg foretrekker jo veldig å være ute i felt, ja, da. Det er også litt av grunnen til at jeg valgte å studere biologi i utgangspunktet, for å kunne ha litt praktisk arbeid. Og jeg vet ikke, man ble veldig sånn, på båten ble man veldig boble, så det var litt sånn, jeg kom tilbake igjen, og plutselig måtte sitte på skolebenken. Så jeg kjente at nå er jeg giret på å bli ferdig med utdanningen, og faktisk kunne fortsette å jobbe og holde på med dette her på daglig basis. Da. Og ikke, ja, det var litt hardt å komme hjem og måtte studere eksamen, for det er så morsomt å være ute i felt. Ja, absolutt. Det er jo en stor del av biologi å ha deler av arbeidet i felt eller på havet. Det lukker. Det er kjekt.